Hallo, hallo, hallo! Og velkommen hallo. Tilbake til NC Hestdagen. Dette er siste runde av runde 3 Frontline. Fortsatt meg, Edvard Hjemdal, som sitter ved siden av Mats Tveitereid. Stemmer. Og vi er klare til å ta dere gjennom en skikkelig spennende siste runde. Det blir det absolutt. Som vi så skjedde jo litt ting på leaderboardet. Ta oss gjennom, Mats. Ja, vi så jo Tom Erik Kristiansen Sten. Han gikk en minus 6 runde, som klatret helt opp til førsteplass. Men så er det ikke langt tilbake til Adam Kristiansen, som har klatret en del. Ja. Sindre Vian og Markus Fjørtoft, de blir med oss fra runde 2. Første spiller ut, som sagt, Tom Erik Sten. 9,73 rate, spiller for Hamar Frisbeeklubb. Hadde jo en litt rød første runde, men så hentet seg greit inn igjen. Ja, det var imponerende. Neste spiller ut er Adrian Kristiansen. Han ligger på even totalt, 9,48, og han er en lokal spiller fra Hestdagen. Sindre Vian var med oss på runde 2, pluss 1. Fortsatt 9,30 rate, spiller for Ekeberg Sendeplateklubb. Han er nordlending nå, så han er litt sånn flytter på seg, ja. Dyd. Siste spiller ut, det er Markus Fjørtoft. Han ligger også minus 1, nei pluss 1, og spiller for Sandefjord Frisbeeklubb. Han har vært på alle rundene. Det stemmer, han er kjent. Hull 1, par 3, 90 meter. OB, høyre og venstre. Det er to gaps. Drona flyr gjennom høyre gapet her. Det vanligste er nok venstre gapet. Det er OB rett bak kurv i tillegg. Det er ganske sånn, det er litt sånn ekkelt starthull. Kan fort gå på mer her. Ja. Enn et par da. Men birdien er virkelig i spill for de gutta her i hvert fall. Da er klokka 13.48 og vi er klare for lead card i MPO. Etter en sinnssykt bra runde på minus 6 i går er det Tom Erik Kristiansen Sten som leder. Representerer Team We Are Disc Golf, Alpha Discs og Hamar Frisbee Golf Club. Tom Erik først ut der. Været den mandagen her, siste runda, var ganske mye verre enn de to andre. Ja. Det leadcardet her får jo sånn sett veldig bra forhold, i motsetning til resten av feltet, ja, egentlig. Vi gikk ut når det snødde, vi. Ja, og vi gikk ikke ut når det var verste gang. Nei, vi gikk ut, var det 9:30-10 tida? Ja. Og da var det snø på bakken og helt hvitt, så... Adrian Kristiansen, ja. Representerer nå. Hestdagen Disc Golf Club. Adrian Kristiansen, en ukjent spiller egentlig, for min del i hvert fall. Ja. Men han er jo lokal, så han vet det å... Når du har spilt even på to runder på Hestdagen, så har du spilt ganske bra. Ja, da har du prestert veldig bra. Legger seg jo midt i fjøret her også, har en... Adrian Sindre, første gang i køpp, det er også, ja. Sindre Vian fra Ekeberg Sendeplateklubb. Sindre her, vi så jo litt hva han hadde til på første runde. Fikk jo ikke helt til å stemme da, men... Nei, men han hadde litt sånn opp og ned. Han hadde en del bra highlights, og så karret han seg til et leadcard i runde 3. Så absolutt fortjent. Den ser jo meget bra ut. Se jo, alle går den høyre, nei, venstre ruta her. Ja. Det er en putter eller midt gjennom der, er jo det som er enklest. Også det største gapet. Mm. Spesielt med vinden nå, som var litt sånn venstre-høyre, som vi ser på flagget til venstre, og da... Ja, da var det som var det greiste. Ja. Markus her startet jo turneringen veldig bra, med minst 3 runder. Fikk det tøffere i runde 2, men han fortsetter vel med samme play som han har gjort alle rundene. En rød PA3. Den har han jo kastet rimelig bra. Får det ikke helt å stemme her, men den kikket ikke inn i skogen så det ut som. Neida, den ligger greit, og han skal ha et greit innspill for par. Da må man jo egentlig passe på å ikke putte for langt, eller gå for langt på innspillet. Ja, det er jo sagt, faren Oben er nærme. Ja. Så... Viktig å... Det er sånn halvlønn funker ikke helt på den kurven her. Det blir litt sånn... Enten legger du det oppe, eller så går du for det. Ja. Ser ut som Sindre har planer om å gå litt for det her da. Ja, han er ute for sirkelen, så det er bøst. Får en rull, men... Jeg tror den er god, jeg. Ja, den lander god. Ja da. Tom Erik tar OB par.
Ja. Helt grei, grei start. Det er jo ganske sånn, normalt. Mange går langt her. Ja. Sloper jo litt nedover. Heller litt ned på V-kurva her, så det er vanskelig å få den til å sitte. Men vi har litt våtere underlag og denne mandagen, så... Nei, det er bare vanskelig hull, egentlig. Det er et vanskelig hull. Klar på å ikke finne noe for å forsvare det helt. God putt fra Sindre, og starte med en grep her. Det blir vel det på alle mann her. Det er pull 1, ingen store skader. Nei. Og vi går videre til hull 2. Hull 2, der her kan det skje ganske store skader. Det har vi sett fra de tidligere rundene. Det er et 115 meter langt par 3-hull med ganske tight, en tight fairway gjennom store deler av hullet. Hvis du kikker ut av fairway her, så er du som oftest i trøbbel. Så her gjelder det å holde seg fairway og ja, ta medisin fortest mulig for å prøve å redde et så lavt score som mulig. Ja. De fleste kaster vel typ fairway, litt sånn straight fairway med en liten finish. Ja, vi har sett noe mid her også da. Har faktisk det også, men... Det er jo 115 meter, alle de gutta her har jo det inne, så... Viktig å treffe gapet, men det er jo faktisk viktig å ikke gå for langt her. Ja, for det er OB lang, det sa jeg kanskje ikke, men det er OB lang, ja. Så du må ikke gå for straight da. Det var jo et veldig pent kast fra Tom Erik der. Absolutt. Det er gøy å se to stykker som ikke hverken er sponset, eller som aldri har vært liksom oppe i Norgestoppen, i hvert fall som vi vet, tidligere. Mm. Det er jo flere av de som er sponset, og som er litt mer etablert, som kunne vært her, men Sindre og Adrian har fortjent plassen. Ja, det vil jeg si. Spilt rimelig bra. Sindre ser ut som går med... Ser ut som en fairway av noe slag. Ja. Flipper den jo fint og er på vei mot det inside gapet. Kommer faktisk helt gjennom. Det er ikke veldig vanlig, for den er ganske tett. Ja, ligger rett til siden av Tom Erik der. Ja. Så faktisk ut som at det var litt vind ute og gikk der også. Ja. Det er vel den samme overstående midrangen fra Markus. Ja. Han har litt peisa litt på den og... Få faden. Han tar jo OB lang ut av spill ved å gjøre det. Mm. Den blir litt høyere, men får et snilt kick. Ja. Skal par er innenfor der. Ja. Par på S-dagen er liksom som oftest bra. Spiller du even, så går du en god runde. Mm. Selv om de gutta her nok vil ha litt lavere score, så. Ja. Ja, det er med heiseren. Den pusher mot en obelang, men den er safe. Den er akkurat safe. Ja. Ja. Putt rundt fra Markus der. Ja, ta bare et par, og så gå videre til hull 3. Litt defensivt fra Sindre. Tom Erik skal vel sette den her. Ja. Gjør det. Tom Erik spiller jo også for Team Alpha Disks å gjøre. Mm. Putter jo med Snoopy og kaster mye av det. Så det er kult å se. Oh. Den var rimelig langt ut. Ja, den... Den ville ut, men den ble i, heldigvis. Hadde vært slemt å få en spitt på den putten her. Ja, det hadde det. Markus rydder opp parret sitt. Det gjør han. Det er veldig Sindre skal gjøre også. Ja. Ja, vi så litt det i går fra Sindre at han bomma som oftest lavt. Mm. Og gjør det samme her da, men satser på at det er noe han kan... Rydde oppi. Ja.
Hull 3, par 3, 75 meter. Her igjen to gaps. Trona flyr gjennom heisegappen nå for en høyre backhand. Som er nok det mest vanlige gappet. Tight fairway, mye trær og ting å treffe. Før man kommer til en litt sånn, litt beskyttet green da. Med en bekk foran her. Men man har jo det i heisegappet, og så har man en type forehand, flip-up, lav and heiser. Ja. Det er ganske low ceiling i hvert fall på denne venstre siden, så heisegappet tror jeg er det mest brukte. Det er nok det. Den var litt early release fra Tom Erik. Ja. Det er veldig vanlig å ligge, ja, typ litt forkant, typ sånn cirka på sirkelen. Det er jo vanskelig å pushe helt inn, det er veldig, veldig vanskelig. Da må du enten gå veldig tight, eller ha noe som flipper veldig sent. Ja. Så det er derfor mange går det venstre grepet da også. Der har du muligheten til å flekse ut igjen og komme helt i kurv. Ja. Men til nå har vi bare sett høyre grepet, det er vel en A2 her fra... A2 eller A3. Kommer den seg forbi? Nei. Akkurat litt tidlig. Ja, legger seg akkurat utenfor roughen inne der. Det er ganske viktig. Adrian kaster vel noe putter eller midrange. Ja. Blir litt for straight eller litt høyere. Ja. Treffer det ene tre der også da. Det er veldig, det er et veldig tight gap. Ser kanskje større ut på kamera, men skal virkelig treffe. Det skal man. Det var et veldig fint kast fra Tom Erik. Ja. Patten Penning er fra Sindre. Den ser jo meget bra ut. Får den seg et kick, eller? Ja, treffer et tre, men ja. Den lander jo godt innenfor sirkelen. Ja. Så han tar det. Regner jeg med. Adrian så ut som han var i en skinkig posisjon, men ja, han kom seg ganske greit ut av det. Ja, han gjorde det. Litt straight, men greit. Markus, treffer nesten noe... Var det Tommy, eller? Ja, treffer nesten Tommy der. Det hadde vært dumt. Det hadde vært dumt, men... Ligger til en par. Ja, Adrian putter seg vel bare inn og tar en bogey. Ja. Litt cheap start, men det er litt sånn typisk hestehagen start, egentlig. Tom Erik setter parret. Gjør ingen feil til nå. Neida, det er god start det, på de tre første hullene. Ja. Markus, videre opp par. Ja. Markus og Sindre starter også med tre par, gjør vel, og det, ja, helt greit, ikke noe store problemer. Og Adrian tar en bogey, litt trå start for Adrian, men... Viktig å bare ta så lave score som mulig her for å ikke ødelegge runde allerede. Men hull 4, det er par 302 meter. Ja, ikke, det er litt OB på venstre sida, men det skal litt til, for det er så mye rough ganske tidlig. Og så er det, ja, de fleste kaster noe ganske flippy for å prøve å komme seg så langt opp som mulig. Men ja, som jeg sa tidligere, det er ganske vanskelig å komme helt opp til kurv. Det stemmer. Veldig kult, ganske sånn spesielt frisbeel egentlig. Det ser jo rimelig straight ut, men fairwayen har en sånn type shape at det å kaste helt rett er ganske ubehagelig. Ser Tom Erik, men ganske stor blemme, ja. Tidlig i venstre. Litt samme som forrige hull egentlig, litt sånn early release, ja. Prøve å fikse opp i det fortest som mulig egentlig. Der har han langt igjen.
Den er bra hvis den kommer seg gjennom. Ja, ser veldig fint ut for den turnen som man ja. Gjerne vil ha. Fikk kanskje litt mye for den landet litt på høyre siden der, men ser nok kurva. Ja. Den ser jo meget bra ut. Litt kort, men... Ja, det er det enten... Mange går for å turne inn tidlig, eller så går man ofte for å gå veldig straight, veldig langt da. Oben bak er det langt til. Ja. Så det er ikke veldig farlig å pushe langt. Adrian, med et halvveis kast igjen. Ja, det var litt til høyre, men ser ut Amerika her, prøver å komme seg ut. Ja, det er også en... Greie med ruffen på det mange hjul er at bare det å putte seg ut eller pitche seg ut kan det være nesten umulig. Mm. Kommer seg et stykke opp i fairway her, men... Det lukter dobbelt bogey. Lukter et høyere tall i hvert fall. Se Adrian lander litt tidlig høyre. Får en grei kick når vi først skal treffe nå. Ja. Kicker er for lite i fairway, men kanskje litt begrenset med muligheter nå. Ja. Treffer litt trær her, Adrian, i starten. Her ser vi Alfa Discs på plass. Jep. Bare pitche seg opp her. Ja. Ikke putt. Selv en putt, ja. Ja. Adrian pinner vel kurv, så det ut som. Ja, ligger i hvert fall til en bullseye. Ja, så Sindre er litt på høyre sida. Som det var før, så var det en OB-linje som gikk rundt det området, tror jeg. Da hadde han kanskje lukket OB, men den er jo fjernet. Ja, tar bare paret sitt her. Ja. Vi så jo Markus sette putten fra lignende posisjon rundt 1. Ja, han er ikke langt unna her, eller? Jeg gir det et greit forsøk. Tom Erik putter for dobbelt. Setter den. Ja, veldig fin putt. Markus tar paret sitt. Adrian går vel for en dobbel, ny dobbel. Ja. Litt, ja. Ja, tøff start for Adrian der. Absolutt. Sindre tar vel også paret sitt. Kommer et hull nå da, der det er mulig å hente en birdie. Absolutt. Det er de mer mulige birdie-sjansene. Yes. Dårlig formulert, men. Hull 5! Par 3, 71 meter. Øyhull. Det er et gap man må treffe. Litt sånn ekkelt gap her igjen. Vanskelig backhand, veldig touchy. Men det er ikke noe veldig lett forhand heller, sånn sett. Men det er stor øy da. Så det viktigste er bare å komme seg inn på øya. Så håpe at man har en putt. Men type flex forehand eller noe flip up backhand er vanlig. Ja. Hvis det er Sindre... Vi så jo det runde 2 at han kaster mye forehand med zone, tror jeg det der er. Så han prøver bare på det her også. Det ser meget bra ut. Ja, det er veldig pent. Du trenger ikke noe mer enn det der. Nei, litt kort, men har en putt innover sirkelen. Ja. Markus går tilbake til den røde PA-treen sin. Han har vel gått for det samme player alle runde. Han har det. Tyder jo bare at han følger gameplanen godt. Det er viktig. Ja. Kaster du ikke så mye forhånd heller, Markus? Nei. Så... Men har han mer enn god nok backhand til å kaste det? Det er ganske mye mer plass på venstre sida enn høyre sida. Der tror jeg han er ganske heldig. Treffer jo. Ja, treffer tre. Det er en del trær på begge sider for så vidt, som du helst ikke vil inn i for å... For da mister du putten på en måte. Men ja. Så ut som han tar for tre da. Her er det vel en er det ikke en Snoopy fra Tom Erik? Ja.
Skipper inn på øya. Ja, det er ikke dumt det. Nei, jeg tror han tar den. Den tror jeg han tar. Ja, litt høyere fra Adrian, men kick jo. Ja, får en nydelig kick. Ja. Det kan fort vekk være det han trengte nå. Ja, for en birdie der. Alle innenfor øya er jo ikke dumt. Tom Erik først. Gjør et greit run, men får en liten comeback nå, faktisk. Ja, men blir liggende på øya, og han har vært solid innenfor sirkelen. Ja. Markus treffer faktisk noen trær på veien frem til kurv. Blir hindret. God putt. Pen birdie fra Sindre. Tom Erik må bare prøve å rydde opp parret sitt her. Ja, sitter det. Så begynner det allerede å bli ganske mye jevnere. Ja. Men han gjør det. Han er sikker fra den avstanden der i dag. Markus rydder opp parret sitt. Og Adrian tar en enkel birdie. Ja, det er viktig for runden. Han har startet veldig, veldig trått, så ja. Den er absolutt viktig. Hull 6, par 4, 176 meter. OB langs hele høyre siden, nesten hele hullet. Den avslutter litt opp i høyresvingen her. Primespot er jo cirka litt bak droner der nå. Og så er det jo, ja, her handler det om å holde seg fairway. Og de fleste her tar vel egentlig par hvis det er det de må. Ja, som de to forrundene så spilte det som det vanskeligste hullet i runde tre også. Ja. Med hele 1,7 over par. Det er ganske mye, og ja, det spiller veldig vanskelig, men du må utføre først et veldig vanskelig utkast. Før det er mer trøbbel oppover i fairway. Nei, men gjør ikke det da. Vi ser Sindre her med veldig tidlig tretreff. Klikker ut da. Ja. Men han har ikke OB, så ja da, det er ganske fortsatt muligheter, men allerede par derfra er jo nesten ut av spill. Ja. Adrian. Den fader, det ser ut som at den gjør. Ja, litt kort for sweet spot. Han, ja. Han må fortsatt komme seg rundt svingen, men lander greit der. Ser vi Markus går FX2. Ja, han fokuserer bare på trafikkappet her. Ikke så. Ja, fader litt ut til venstre der. Noe som kan være problematisk, men den så greit ut. Ja, som ofte så ligger du helt greit der. Den ser også meget bra ut. Ja, veldig pent. Ganske overstabil liste der. Forventet egentlig at den skulle ja, bare holde. Med. Men ja. det er mye plass når ja. Det kommer et stykke opp på den siden der. De vil jo ta ut sannsynligheten for å tørne ut til høyre i OB-en her. Ja. Noe som er veldig forståelig. Sindre leker med OB-en her og treffer noe faktisk. Ja. Prøver vel kanskje å komme litt lenger opp enn det. Ja, prøver å bite av mye der. Ja. Og bli straffa. Da er det hans tur igjen. Ser faktisk at han går til putt. Bare prøver å putte seg opp forbi svingen. Ja. Ser veldig bra ut. Ja. Ser vi Tom Erik går til en forehand. Det er OB høyre som følger lenge der, og ser jo nesten ut som han blir litt skremt av det nå. Ja, det virker sånn. Det var ikke et godt, spesielt godt kast. Nei. Markus er smart.
Kutter seg bort. Ja, litt slurvete kanskje, for den har puttet seg. Han landet bak et tre. Ja. Men, får se. Adrian. Den ser veldig bra ut, men får et uheldig kick faktisk. Ja, jeg skulle til å si, løser jo det veldig bra, men kicker faktisk OB. Ja, han gjør det, dessverre. Det er det som kan skje, så... Det viser jo bare det hullet her, hvor vanskelig det egentlig er. Spesielt den svingen her, og oppover her er det, ja, meget trangt. Her, Sindre ligger nå, er jo helt ideelt på et utkast. Ja. Synd det her er fjerde kastet, blir det ikke det? Det her blir femte kastet. Femte kastet, faktisk. Markus, ja, la seg jo nærme det tre, men ser ut som han skal klare å komme seg rundt. Det viktigste er bare ikke tenke på at du kan slå armen din i det treet, så ofte så gjør man jo aldri det. Perfekt kast fra Markus å ta... Ja, jeg tror ikke han tenkte på det. Det var jo veldig pent, det kastet her. Ja, spiller veldig greit for par når han ser at han ikke har mulighet for birdie fra første kastet. Da er det meget godt spilt. Tom Erik har rotet seg inn i roughen. Hørte et trekick, vet ikke helt hvordan den landet. Nei. Berg, er det ikke det, fra... Det så sånn ut, ja. Og gjør det veldig pent. Veldig bra. Tom Erik igjen, eller? Ja, han treffer ganske mye nå. Ja. Lang look for Bogey det her, hvis ikke jeg tar feil. Godt. Greit run. Ja, han gjør det. Det er rimelig safe å runne putten derfra. Si at det er litt hjørmet rundt kurva. Ja. Ja. Sindre blir faktisk litt høy på putten. Gått mye lavt. Ja, han har gjort det. Blir det en trippelvåge faktisk? Ikke det han trengte nå, men... Nei, men vi har sett de andre spillere nå, kanskje utenom Markus, har også trøblet litt med åpninga. Ja, Adrian her får en bogey godt redda inn etter litt uheldig kicken ut i OB. En dobbelt på Tom Erik. Ja. Og Markus spilte i hullet... Perfekt. Seks par på rad. Det er kanskje litt kjedelig, men... Det er en ganske ideell start på Østdagen. Du tar even på de første hullene. Ja. Hull 7, par 3, 90 meter. Dead straight i cirka 70 meter før det svinger inn mot høyre. Ja, det går jo nedover da. Mest av veien. Så typisk forehand. Er det vanligste, men vi har sett overraskende mye backhand. Ser jo en fra Markus her. Shape jo ganske vanskelig for en backhand, utenfor at det svinger litt ned mot venstre. Før du så skal ganske brått til høyre. Men en flippy putter eller en mid kan jo få jobben gjort. Markus har vært nærme de andre rundene. Ja, han er treffsikker med backhand sin, og her... Kan godt være han spiller også, bare for å gå helt straight, for det er ganske åpent der. Ja, der ligger han faktisk ganske bra, og har tipper han, ser kurva derfra. Ganske han putt. Adrian går forehand. Drar den litt over, men tørte ikke at den traff noe. Kom kanskje et stykke fram. Ja. Jeg tror muligens den kikket litt til venstre, men vi får se. Tom Erik her, med en Daya-disk. Kanskje Toby Dice? Det er nok Toby Dice. Ja. Den ene sponsoren til Tom Erik. Han er jo sponset av Always Store. Må jo takke for det. Stemmer. Toby Dice altså. Toby Dice. Tom Erik traff noe, kikket ned til venstre. Kom et stykke ned, så det skal være helt greit. Ja. Sindre går tilbake til den zonen han har kastet mye. Det høres ikke dumt ut. Drar den litt ut venstre. Fikk ikke helt med meg hvor den landet, men...
kicka midt ut i fairway den. Ja, det er ikke dumt. Kjører samme zone igjen. Ja. Slipper den ganske tidlig. Kicker høyre. Ja. Det kan være trøbbel. Ikke noe godt slipp fra Sindre der. Adrian prøver å flekse en forehand inn. Ja, meget bra kast. Det var ikke egentlig en flex, men turner han greit inn. Ja. Tom Erik også gir nesten et run her. Ja. Pitcher seg inn for et par. Ikke så mye annet å gjøre egentlig, fra der han lå. Ja, Sindre treffer litt forskjellige ting der, og kikker inn mot kurv. Ja, legger seg greit inn til kurv. Godt resultat. Får vi se Markus sin første birdie for under i dag, da. Ligger jo... han ligger jo innenfor sirkel her. Ja da, open putt. Men fra knærne, det kan jo bli problematisk. Ja, litt, litt høyre der. Ja, solid comeback her. Det blir vel par på alle utenom Sindre her. Hvis de får rydda opp, så gjør det. Både hull 7 og hull 8 som vi snart kommer til, det er litt sånn hull der mange tar par. Handler egentlig bare om å ikke ta for store numre. Ja, det gjør det. Sindre her tar vel en bogey. Det skjer fort. Det skjer fort på hele. Hull 8, det er par 3, 96 meter. Et ganske unikt hull. Mange går enten en veldig flippig disk, eller en ganske overstabil disk, bare for å komme seg... Ja. Langt nok til venstre. Andre vil prøve på en måte å heise en flippedisk, og så prøve å pushe litt mot mer. Mot kurve, ja. Ja. Vi har sett Markus, han går jo tilbake til den putteren. Han har jo gått ganske godt for det inside gapet. Begge de to første rundene, vet ikke om det er med vilje eller... Ja, men han gjør det samme igjen her, ser det ut som. Jeg tror egentlig bare det er tidlig slipp på alle tre rundene, egentlig. Tenker bare på grunn av diskvalget. Men kicker jo venstre her, da. Adrian ser ut som den der disken han kastet oppover på hull 4. Ganske overstabil frisbee. Og... skipper jo faktisk nesten i kurv. Ja. Pent. Tom Erik her. Er det hvis ikke jeg tar helt feil en anchor? Det så egentlig litt sånn ut. Det er nok en anchor. Han har den i baggen i hvert fall. Årstabil mid. Kicker høyre der. Skal ligge helt greit. Ja. Det er jo en OB på høyre side også, faktisk. Ja. Så, men... den er litt tenkt opp. Så ikke ut som at jeg fant den. Nei. Sindre går en putter, er det ikke det? Jo. Nesten gjennom inside cappet der, men kicker høyre. Ja. Markus ned på kneen. Og med en forehand her. Treffer et tre, faktisk. Kommer seg greit ut i åpninga da, så han ser kurva.
Solid innspill fra Tom Erik. Lite run der. Ja, nesten. Ja. Markus skal bare prøve å putte seg bort. Og gjør det ganske greit. Rundas første ikke-par. Ja. Blir dessverre en bogey. Sindre her. Spiller seg bare bort til kurv. Gir seg til en pute i hvert fall. Ja. Her har vi Adrian for birdie. For birdie rett og slett. Akkurat litt høyre. Sitter ikke helt på Adrian da. Nei, jeg vet ikke om det var en litt uheldig miss. Eller om det var... Nei, men da er det jo disse prodigy-kurvene. Ja. Så å putte på siden her. Da er det litt 50-50 ofte om de går i. Viktig å legge seg midt i. Sindre rydder opp og tar par. Ja. Markus skal prøve å rydde opp for en bogey. Taper jo et kast til Tom Erik her da. Han gjør det. Men det er nok av hull igjen. Ja, absolutt. Backnine er... Jeg vil si tøffere, egentlig. Ja, den er nok det. Det er noen tøffere hull, og så noen litt enklere hull. Så det er egentlig litt sånn frontline, jeg tenker på. Ja. Men absolutt mulig å endre litt, eller hente litt kast her og der. Ja. Hull 9, par 488 meter. OB høyre venstre et godt stykke her, før den til slutt avslutter bare hver sin vei. Så mange går jo bare en distance driver, prøver å klarere hele det OB-området. Og rett og slett få så mye lengde at innspillet blir lettere. Mm. Ellers er det vanlig å ta en type flippy fairway eller en forehand. Ja, eller en midrange her da, er veldig vanlig. Ja. Men... Først vi ser her er vel, det er vel litt go for the play det her, ja, fra Adrian ser det ut som. Ja, det så offensivt ut. Gir den mye kraft, men flyr dessverre OB hele veien. Ja, det så ut som at den gikk OB ganske tidlig der, og det er ikke godt tegn. Ja. Det var vel en Apollo fra Tom Erik her. Ja, turner fint høyre, og... Han treffer jo nesten meg der. Ja, det... Det er litt for dårlig fra min side, beklager det. Men den traff meg ikke, så da er det greit. Det er det greit? Ja, da er det greit. Ja. Ser vi forehand fra Sindre her. Pusha vel den litt straight første runde, hvis ikke jeg husker helt feil. Landa kort. Ja. Andre runde, beklager. Og går jo rett av tiden her, vet at den er midt i. Ja, kan ikke skje så mye spesielt med den, så ja, veldig greit kast fra Sindre. Så har vi Markus da, med denne D2'en, han har kastet de to andre rundene også. Ja. Han går jo for å ta mye lengde. Absolutt. Han har jo en del lengde også. Ja, det er ikke noe, det er ikke noe å si på den. Grønt flagg, det er positivt. Absolutt. Ja, så jo han lander jo nærme oben, men gir seg selv en heiser-rute. Birdien blir jo litt sånn ut av spill der, du kan gi deg selv en lang look. Ja, pusher litt, litt høyre siden der, men har en mulighet for par. Den ligger vel såpass langt på venstre siden at han har et... Ha et forehand-innspill der, tror jeg. Ja. Ble litt lav, så det ut som. Sindre prøver bare å spille seg bort til åpninga, gi seg selv muligheten for et par. Ja, ja. Løser det veldig fint. Skippa litt ut igjen i fairway der.
Tom Erik går til den samme snupin. Den blir nok litt for straight, men får et veldig greit kick. Så paren er fortsatt mulig for Tom Erik. Ja. Ser vi Markus her, innspillet for par. Treffer litt greiner og trær, men ligger til en putt. Tom Erik spiller seg bare inn. Blir litt kort faktisk. Får ikke noe skip heller på grunn av gjørma. Ja. Adrian mener jo et lite sånn run på. Ja, jeg vet ikke hvor nærme den der var. Det så kanskje nærmere ut fra der de sto en... Fikk jo en liten reaksjon da fra ja. Publikum. Ja da. Så det er jo alltid positivt. Innspill fra Sindre, veldig pent. Ja, godt innspill. Blir vel fort en... Det blir en par. Blir det par, ja. Markus er for par. Ja, yes. God putt. Midt i. Ja. Fornøy med det. Tom Erik sitter vel også med en putt for par igjen her. Ja. Blir litt høy, men de ja, kurvene her catcher. Nei, så er ikke det veldig farlig. Nei. De fanger egentlig alt så lenge det er midt i. Adrian her. Har en... Greip ut, liten tester da. Det er den der litt sånn ekle lengden. Ja. Men han tar setteren, får jo en bogey da, etter utkastet som havna i OB. Og Sindre gir seg selv en enkel jobb. Ta paret. Ja. Fire kast fra hver spiller her, men en var i OB, så da blir det bogey. Men resten spilte hullet rimelig bra. Det var rett og slett front nine-en. Stemmer. Ser vi jo Tom Erik, leder på even, har to kast ned til Markus. Ser vi jo Henrik Haaland og Mats Ludolf Sørensen har meldt seg på. De har meldt seg på, absolutt. De har lurt seg opp og ligger faktisk bare tre kast bak. Og det er tre kast som bare... Ja, det er jo en ny hull til, så det er mye ja, som kan skje. Absolutt. Se back nine nå. Ja, det er bare å komme tilbake. Ja. Den... Det blir spennende. Den blir meget spennende. Abonner, kommenter. Yes. Snakker vi. Det gjør vi. Ha det. Ha det bra.